Jeg tror at hvis vi skal få folk til å flytte hit til Åfjorden, så må vi vise hvor fantastisk Åfjorden er, og dele det. Jeg har jobbet, og jeg har reist, jeg har studert. Men jeg endte opp tilbake i Åfjorden. Åfjord er innovativ. Det vil jeg absolutt si. De satser på både utdanning og fritidsaktiviteter. Det at vi har gratis svømmehall, og vi har to årlige barnehageopptak. Vi er heldige som får være en del av det her. Åfjord, det gir meg en særlig følelse av tilhørighet, og jeg føler at her blir man sett og ivaretatt på en helt spesiell måte. Vi er fremtidsrettet. Vi ser fremover, og ikke bakover. Det er nye bygninger, parker, forskjellige lekeplasser. Det skaper jo relasjoner mellom folk som kanskje aldri har møtt hverandre før. De finner en felles interesse. Som bademester på Å, så gjør jeg mye forskjellig. Og jeg jobber med å skape gode opplevelser. Jeg er jo lidenskapelig opptatt av svømming og vannsport. Og jeg elsker jobben min, og har verdens beste jobb. Jeg har en lederutdannelse fra Høgskolen i Ålesund. Det er en maritim utdannelse, og jeg får brukt dette i jobben min. En av grunnene er fordi jeg har jobbet med mange ulike nasjoner og har en god kulturforståelse. Som styrer i en barnehage så føler jeg at det er mitt ansvar å sørge for at alle ungene har det bra. Jeg jobber hver dag for å gi dem den beste starten i livet, med kvalitet i læring og mange spennende aktiviteter. Jeg trodde aldri at jeg skulle være en person som skulle få denne interessen selv. Men nå har jeg blitt turntrener for datteren min og mange fantastiske barn. Det er det som er så bra med Åfjorden, at idrett og aktivitet det gjør seg selv. Det stiller krav til oss foreldre at vi må delta og bidra. Og dette føler jeg er et stort pluss som er med på å skape trygge og gode relasjoner mellom voksne og barn. Barnen min vokste opp på en gård ut på Fosen, en øy som heter Skjervøya. Så vi ønsket oss nærmere den, men samtidig ønsket vi å bo en plass der vi så for oss i fremtid. Her ute på Skjervøya så har vi 160 vinterfôra sauer. Her er det som å skru tida tilbake 50 år. Det er trygt, og det er godt. Og så er det stille. Vi ser ikke på klokka når vi er her. Og sånn er det i Åfjord nå. Børskyting var jo noe jeg var veldig aktiv i før, og har fortsatt en drøm om å fortsette med. Åfjorden gir oss muligheter til å utforske nye interesser, og det dukker jo stadig opp nye ting. Jeg håper at ungene mine får ta del i den utviklingen som Åfjord har hatt. Og så håper jeg at Åfjord fortsetter å være en sånn flott kommune som det er per dag. Håpet mitt er at datteren min skal ha en trygg og god oppvekst i Åfjorden. Og når hun blir såpass gammel at hun bestemmer seg for å studere eller å reise, så håper jeg at hun har alle de minnene hun har skapet seg i Åfjorden, og tar med det tilbake og kommer hjem igjen. Åfjord er mer enn bare et sted for meg. Det er her jeg har vokst opp, og det er her jeg har lagt og fått grunnlaget for den jeg er i dag. Jeg sier ikke at jeg skal hjem til Nord-Norge lenger. Jeg sier at jeg skal på besøk til foreldrene mine i Nord-Norge. Og så skal jeg hjem til Åfjorden.